Ja, vi er over på et nytt emne, prosentregning. Det er noen få ting du trenger å kunne regne når du regner med prosent. Det er oppgaver sånn som de her. Det er typiske prosentregningsoppgaver. Finn 25% av 139. Eller det kan også omformuleres til hva er 25% av 139. Når det man gjør da, det er å først å finne 1%. Og det gjør man ved å dele det tallet her på 100. Så metoden går ut på at du først finner 1%, og så ganger du med hvor mange prosent du vil ha. Finn 1%. Da tar vi 139 delt på 100. Og når vi deler på 100, så flytter vi komma i to plasser mot venstre. Altså 1, 2. Vi får 1,39. Det er det første vi gjør. Det andre vi gjør, det er å gange med prosenten. Så da får vi 1,39 gange 25. Og ganging kan du kanskje, jeg vet ikke, men uansett så kan vi repetere det her. Vi skal ta 1,39 gange 25. Og når vi ganger så starter vi alltid bakerst. Så vi tar 5 gange 9, og da får vi 45. 5 ned her, og så 4 over 3-tallet. 5 gange 3 blir 15, pluss 4 blir 19. 9 her, og så får vi 1 der. 5 gange 1 blir 5, pluss 1 blir 6. Nei, jeg tror bare vi skriver det sånn. Så da er vi ferdig med å gange med 5. Og så skal vi gange med 2. Det vi ganget med i stedet var jo enere. De står her. Når du skal gange med 10-ere, så må du begynne med å plassere tallene her. Fordi at her har du 1-ere, og så får du 10-ere. Så det er en slags omvendt trapp her. Du får da 2 ganger 9, det er 18. 8 der, og så 1 i minne. 2 ganger 3 blir 6, pluss 1 blir 7. Og da får vi ikke noen minnetall, det blir bare 7. 2 ganger 1 er 2. Det får vi da. Så plusser vi sammen de der to tallene som er satt opp i trapp her. 5 pluss ingenting er 5. 9 pluss 8 er 17. 7 her. 1 i minne. 1 pluss 6 blir 7. Pluss 7 blir 14. 4 der. 1 i minne. Det blir fryktelig stygt det der. Vi tar det bort. Så kan du se det bedre. Da får vi ikke 11 da. Men 1. 1 pluss 2 blir 3. Men dette er jo ikke svaret. Vi får ikke 3475. Hvor mange tall skal så komme? Jo, det ser du her oppe. Fordi det skal være like mange tall bak komma i svaret som det er tall bak komma til sammen i gangestykket som du startet med. Så her skal det være to tall bak komma, vi får 34,75. Det er det som er svaret. Så det er da metoden. Men som regel så bruker man å sette opp på en litt annen måte. Man bruker å sette opp det regnestykket, hva er 25% av 139, på denne måten. At man setter opp 139 gange 25. Delt på 100. Sant. Men selvfølgelig, du må jo gjøre alle de her mellomregningene selv hvis du ikke har kalkulator tilgjengelig. Men uansett så blir svaret 34,75. Det finnes flere måter å gjøre det her på. Det gjør det.
men det her synes jeg den beste. Den andre metoden er å gange med, vi kan si at det er metode 1. Gjør om prosenten til desimaltall først. Og så ganger du med det med det tallet du har. Så hvis vi har 25%, så er jo det 25 delt på 100 som desimaltall. For at vi kommer to plasser mot venstre og får nummer 25. Så hvis vi liksom har en A der og en B der, så kan vi si at det her var A på den her metoden. Så B. Gang desimaltallet med tallet. Der får vi 0,25 gang 139. Det er klart jeg kan jo gange her også. For øvingens skyld, vi vet at svaret skal bli 34,75. 9 ganger 5 er 25, 45. 4 i minnet. 9 ganger 2 er 18, pluss 4 er 22. 9 ganger 0 er 0, pluss 2 er 2. 3 ganger 5 er 15. 5-tallet her, pluss 1 ser her. Det er et tall som er inne der. 3 ganger 2 blir 6, pluss 1 blir 7. Og 3 ganger 0 blir ingenting. Så skal vi gange med 1, og da må vi flytte oss enda en plass frem. 1 ganger 5 er 5. 1 ganger 2 er 2. Og 1 ganger 0 er 0, så det trenger vi å skrive. Så setter vi en strek under, så plusser vi sammen de tallene. 5 pluss ingenting blir 5. 2 pluss 5 blir 7. Får vi 2 pluss 7, det er 9, pluss 5 er 14, 4 der og 1 i minne, 1 pluss 2 blir 3, og da får vi 34,75. Og som jeg sa tidligere, når du ganger to tall med hverandre, der det er desimaler i tallene, så skal det være like mange tall bak komma i svaret, som det tall bak komma til sammen i oppgaven. Og her er det to tall bak komma, så vi får 34,75. Det er da den første metoden, eller den første oppgavetypen som er på prosentregning. Og som regel så blir du bedt om å vise at du kan gjøre det på flere måter. Her er to. Jeg nøyer meg, jeg gidder ikke å vise flere. Den andre type oppgaven i prosentregning er oppgaver sånn som det her. Hvor mange prosent er 79 av 238. Her finnes det flere måter å gjøre det på her også. Jeg bruker denne metoden her. Først så tar du og del 79 på 238. Etterpå så ganger du svaret du får med 100. Og som regel når det er såpass store og vanskelige tall som det her, så får du lov å bruke kalkulator på prøven. Vi skal bruke kalkulator her. Men så først tar vi 79 delt på 238. Da har vi en kalkulator her. Håper du ser det jeg gjør. 79 delt på 200, det var feil, 79 delt på 238 er lik, da får vi 0,00
4. Nei, det må jo være opplagt være feil. Så man får som regel da lov til å bruke en kalkulator. Så det er det vi skal bruke her. Jeg håper du klarer å se hva som står på displayet her. Først har vi 79 delt på 238. Og da får vi 0,3319, hvis det runder av, sånn at du ser at neste tall er 3, ikke 5, eller høyere. Nå skal vi gange det tallet med 100, 0,3319 gange 100, og da er det jo å flytte komma to plasser mot høyre, som vanlig, gange med 100. Da får vi 33,19. Og svaret på den oppgaven er da 33,19%. Det er altså cirka en tredjedel. Så hvis jeg hadde tatt 79 og ganget det med 3, så skulle jeg ha fått 238. 79 ganger 3. Ja, det blir 237, så det er ganske nært. Så det der er da den måten jeg bruker å gjøre sånne oppgaver på. Det finnes andre metoder også, men jeg skal ikke gå inn på det her. Det er da de tingene, de to type oppgavene som blir gitt i prosentregning, hvis jeg ser bort fra mye annet. Jeg skal lage noen oppgaver her til de her to type oppgavene. 1. Finn 13% av 729. Det er 2. Vi kan si den er A, så har vi en B. Finn 27% av 80. Og C. Finn 99% av 2359. Det er den første. Andre oppgaven A. Hvor mange prosent er 2 av 10? B. Hvor mange prosent er 25 av 200? Og se hvor mange prosent er 328 av 78. Går an å stille det spørsmålet selv om det ser litt knotet ut. Ok, lykke til, for håper du får til oppgaven. Det lover du kalkulator på de her, så ja, du får se løsningene etterpå uansett.